Hallo, hallo! Velkommen tilbake til Minecraft, folkens. Det er en Adexio. Jeg har vært ute og hentet masse gravel, så jeg tenkte jeg skulle fortsette med dette grusgreiene, for jeg ville altså bytte ut veiene mine med grus, og så må jeg også lage noen sånn half-slab som skal være der. Så jeg holder på med det, men vet du hva? Før vi fortsetter på det, så skal jeg faktisk stikke ned og ordne noe der. Det jeg vil gjøre er å sjekke om jeg har noe stone. Det har jeg, og så har jeg masse cobblestone. Så det vi skal gjøre er å grabbe en god del cobblestone. Oi, jeg har masse på meg her nå. Det kan jeg legge fra meg, det kan jeg legge fra meg. Masse cobblestone. Sånn, og så skal jeg hive det opp i smelteriet mitt her. For jeg må rett og slett smelte litt finstein og sånn. Hvordan er det med kull og sånn her? Ja, vi kan ta så hive litt grann kull oppi der. Jeg vil gjerne ha deg og hive oppi der. Sånn. Så smelter vi litt finstein, for jeg har litt planer i denne episoden her. Jeg tenkte jeg skulle faktisk begynne på en plass å ha nederportalen. Jeg tenkte jeg skulle prøve å bygge et eller annet bygg til nederportalen, så vi får litt stil rundt den nå, for nå står han bare på marka der, og jeg så da hun dukket opp en sånn pigman, og det betyr at de går rett og slett bare gjennom portalen, så jeg vil liksom sikre det litt, eller et eller annet sånt. Jeg vet egentlig ikke hva jeg skal bygge, jeg vet bare at jeg vil forandre litt på det. Skal vi se om jeg skal i hvert fall ta dette her. Jeg har hentet en del grus, men det ser faktisk ikke ut som jeg har nok enda, så jeg må hente mer. Jeg har vært litt rundt over alt og hentet, egentlig. Jeg var litt usikker på om jeg skulle hente mer her, for jeg vet helt ærlig ikke hva dere synes. Jeg mener vi burde fjerne litt av denne innsjøen her, eller dammen her, men noen mener at jeg burde ikke røre den i det hele tatt. Så vi må ta en avgjørelse på det. Sleng inn i kommentarene. Skal vi korte litt ned på denne her, eller skal vi bevare den? Jeg har tenkt det, ser du, at hvis vi skal bevare den, så lurer jeg på om vi faktisk skal flytte den nederportalen en annen plass. For eksempel inn i skogen, eller noe sånt, at den kommer litt vekk fra huset. For da får vi plass til en låve her, i tilfelle. I stedet for at den skal stå der borte som jeg har liksom vurdert da. Så ok, og så er det en ting jeg har lyst til å teste. Det er bare på grunn av at jeg ikke har gjort det enda. Jeg føler meg litt fæl når jeg gjør dette nå, men jeg har lyst til å drepe en rabbit. Bare for å se hva type kjøtt og sånn vi får, for det har jeg aldri gjort i 1.8. Åh, nei, jeg kan, nei. Nå, jeg kan ikke ta den. Han ser på meg bare sånn, hva er det du vil? Jeg kan ikke det. Du da, kan jeg ta deg, kanskje? Nei, ikke det. Åh, du da, du er vel ikke så søt. Kan jeg slå deg? Nei, ok, jeg glemmer det, jeg klarer ikke det likevel. Nå går solen ned, og vi har fått fjernet dette her skjelettet som var unna inngangspartiet vårt der, så nå skal jeg vel få sove med en gang. Åh, ja da. Åh. Ok, ny dag. Skal vi se, jeg har litt mat. Sånn, prøver å stake deg så vi får litt plass her. Jeg har mer sopp, så jeg kan ta og lage. Jeg trenger bare 3, sånn. Og 1, 2, 3. Og den skal opp der. Og sånn, ok. Der vet du. Ok, ja, steinen. Vi må sjekke hvordan det går med steinen her nede. Se her, vet du, her kommer det masse stein. Grunnen for jeg holder på med stein og sånn, jeg har litt stein der også, det er det at jeg har lyst til å lage en masse stone bricks. For jeg tenkte jeg skulle bruke stone bricks til dette portalprosjektet. Så vi kjører hva vi gjør der oppi der. Ei, var det mer stein der? Nei, det var andesite der. Ok, kan jeg bare få 2 til? En til nå, en til. Supert. Takkar, for da kan jeg gjøre sånn, så får vi 8 til. Ok. Så da må vi prøve å tenke ut en plass å ha nedover portalen. Jeg har tenkt det at det går an å ha et gjerde, en port i den enden, og det går an å ha en port her, for eksempel, som går inn i skogen. Jeg skulle kanskje ha lagt en port før jeg begynner på dette her. Ikke det, da har vi fått lagt en port. Jeg tror jeg vil ta den her. Jeg vil ta det litt ut i skogen der. Lurer kanskje litt på hvorfor jeg liksom
absolutt skal lage portalen litt vekk fra huset. Det rett og slett for å slippe det at det skal komme pigmen og sånn. Og så handler det om at jeg slipper lyden. Jeg synes lyden fra nederportalen er litt sånn forstyrrende. Så vi må finne en god plass inn i skogen her. Det hadde jo funket å faktisk hatt den her da. Hvis vi får rive det treet her, så blir dette en fin plass, tror jeg. Men det, det er jo så mye tre her. Det er jo så mye tre i en sånn tre som dette her. Det går så tregt å ta det ned. Tregt. Sånn, da er det siste blokkene her, så har vi tatt ned dette tre. Sånn, flott. Så da forsvinner livet sitt etter hvert her. Ok, har jeg masse jord med meg nå? Det har jeg, så jeg kan ta og tette litt igjen her. For jeg tror jeg vil... Altså det jeg ser for meg er kanskje å bygge en plattform som... eller et platå som portalen står på, kanskje. Kunne det vært en idé? Tror det kan funke. Jeg skal kjøre sånn. Så over der. Jeg skulle hatt litt mer. Jeg trenger mer... jeg trenger mer dirt. Give me more. I need more. Sånn, da har vi 16 til det beholdet. Hvor var det med henne på det? Her var det, ja. Skal vi se. Der. Sånn. Ja, det er bra. Ok, så da har vi fått flatta det litt ut her. Det er kjempebra. Så det er masse livs i veien, selvfølgelig. Det er noe ikke forsvunnet. Jeg synes livs forsvinner litt drøyt sent i Minecraft. Skal vi se. Sånn! Da er det litt mer plass her. Sånn, ok. Så da kommer jo trappene våre ned her. Og så skal vi bygge noen greier her da. Så hvis vi begynner med selve platået her nå. Vi må først finne et midtpunkt. Portalen er jo to sånn, så da blir midtpunktet sånn og sånn. Så går vi en ut der. Så må vi prøve å lage en sirkel, og det er jeg veldig, veldig dårlig på i Minecraft. Jeg er flinkere når det kommer til sirkler, når du begynner med World Edit. Vet du hva, jeg tror faktisk vi ikke skal bry oss om sirkel, men vi skal bare gjøre det sånn som dette. Sånn. Og så kjører vi over her. Så midtpunktet er altså de to blokkene her. Jeg skal faktisk slå ut deg, bare så jeg ser hvor midten er. Sånn, og sånn. Ja, det blir bra det. Det skal ikke være så veldig avansert, ser du. Ok, og så vil jeg gjøre sånn. Og, oi. Det ble ikke helt som jeg har planlagt dette her. Jeg skulle egentlig ta sirkel, men det får bli sånn som dette. Så gjør vi sånn. Og så skal vi kanskje... Ja, vet du hva, vi skal ta det et tak lengre. Det skal vi gjøre. Vi skal faktisk ta det et tak lengre, sånn at det blir sånn heller. Ja, det blir bra, for da kan vi gjøre sånn. Og så trenger jeg... jeg skulle ha et crafting table og sånn med meg, vet du. Nå må jeg springe inn og hente litt ting og tang her. Forhåpentligvis har jeg litt jord også, så jeg kan tette igjen litt av vann her. Ja, vi har jo masse jord her, sånn. Og så må jeg lage noen slabs, så da bruker jeg bare vanlig cobblestone. Er det ikke det? Sånn, ja, da får vi cobblestone slab. Men jeg skulle kanskje ha et smoothstone slab. Smoothstone slab, det er litt stilligere det. Se her er det masse, vet du. Så hvis vi gjør sånn. Da har vi 6 stykker, det tror jeg skal holde i massevis. Det er så fullt! Jeg har alt for mye... ting og tang. Ok, vi må legge ifra oss litt ting her. Skal vi se. Ressurser, har jeg ressurser på meg? Flint. Og det var det. Og så har vi noen verktøy vi ikke trenger. Vi har piler, det skal jeg ikke legge der. Diverse. Her kan jeg legge inn litt ting. Så hvis vi hiver inn de gjerne der i hvert fall. Sånn. Og det var det. Trapper og sånn, har jeg det her? Nei, det har jeg ikke. Skal vi se, men vi har en del, så har vi dyrking og sånn å gjøre, så hvis vi legger alt det oppi her. Nei, ikke maten, den vil jeg ha med meg. Bucket kan vi legge der. De soppene kan vi legge der, den kan vi legge der. Nei, det skal vi ikke, vi skal legge den med looten.
Jeg er litt nøye på ting. Jeg vil prøve å holde litt system. Vi prøver å få fullføre denne her Dexiocraft-modden nå. Altså, ikke fullføre den, men komme ut med første versjon av den ganske snart, håper vi. Og da er mye sortering og sånn, det er mye av det vi har fokusert på, faktisk. Sånn, da har vi litt mer plass. Ok, så det er noe vi har fokusert litt på, ja. Og at det er litt sortering, at det er litt enklere å gjøre ting og sånn i Minecraften. Skal vi kjøre med dette her. Sånn, sånn, og der. Sånn. Ok! Så kan vi forsøke å gjøre sånn, og så slår vi vekk de to, og så... Nei, vi trenger bare å slå vekk en. Sånn, og så tar vi en sånn slab. Setter den der, ok. Så da har vi en liten trapp der. Og så blir det sånn, og sånn. Jopp, det trenger ikke være mer avansert enn dette her, vet du. Det trenger ikke det. Nei, jeg skulle ha lagt flere. Og så, nei, jeg kan lage crafting table. Skal vi kjøre sånn. Så setter vi crafting table der, og så bare lager vi litt flere. Sånn, og bom. Ok, for jeg vil ha deg opp på toppen. Det var bare en sånn idé jeg fikk nå. Sånn kanskje. Hadde jo godt an å ha hatt. Neida, det funker det. Det er good dette. Det er bra. Det er veldig bra. Så kommer jo da portalen nede her. Jeg har vel nå faktisk nok diamanter til å lage en diamond pickaxe, skulle jeg tro. Så det tror jeg vi skal gjøre. Vi skal lage en diamond pickaxe, og så skal vi slå ned portalen. Og så skal vi rett og slett flytte den. Jeg er litt spent på hvor jeg havner nede i Nether når jeg flytter den nå. Skal vi se. 1, 2, 3. Jeg har ikke diamond pickaxe fra før noen plass, har jeg det? Nei, jeg tror ikke det. Så far så har vi ganske snart to. Sånn, da har vi en diamond pickaxe. Og så skal vi gå og slå ned portalen. Hei, går solen ned. Solen går ned. Da skal vi sove først. Skal vi se, hvor skal jeg begynne da? Skal jeg begynne på toppen? Eller? Ja da, vi begynner på toppen med. Så gjør vi... wow, dette her kommer ut til å ta litt tid da. Sånn, det var den siste blokka, ok. Da kan vi ta og tette igjen hullet her. Sånn og sånn. Ok, så nå kommer jeg på en ting til. Vi må jo ha en sånn melonfarm og sånn nå da. Det burde vi jo ha etter hvert. Jeg tror faktisk vi kan begynne å utvide den veien nå, jeg. Det ser vi. Det jeg må hente før vi setter i gang her nå, det er flinten stil. Hvor enn jeg har gjort av den. Lurer på om den kan ha forsvunnet. Ja, den tror jeg forsvant med denne her feilen som jeg gjorde når jeg startet opp kartet i 1,7 med et uheld. Da forsvant alt i kistene, så da bare har vi flinten stil med oss og lagt en nye, og så går vi og fyrer på en ny portal. Og så skal jeg faktisk gå gjennom, og så skal vi se hvor vi havner. Jeg håper bare at vi kommer ut på korrekt plass, skulle jeg ikke si, at vi ikke døde på andre siden der nå. Sånn. Der, og opp, og opp. Og så må jeg bare gjøre sånn, og sånn, sånn, og sånn. Det blir bra dette. Ja, det er enkelt. Det er veldig enkelt, men det er bare på gøy dette her. Det var bare for å flytte den og få det fart på ting. Det målet jeg har med denne serien her er egentlig det å bare bli ferdig med serien, så vi kan få komme i gang med å ta dragen. For jeg har lyst til å gå videre. Vi har litt nye prosjekter når det kommer til Minecraft og sånn, som jeg tror kommer til å være litt mer interessant. Så der har vi fjord på portalen. Skal vi våge gå gjennom? Gud. Vi prøver, så ser vi hvor vi havner denne gang. Nå føler jeg gjør noe dumt. We need to go deep. Hei, hvor kommer du fra da? Er det mulig? Diamond pickaxen min! De er så typisk. De er så typisk meg. Og så måtte jeg treffe lava. Jeg begynte jo faktisk der som jeg var da. Jeg må vel gå og sjekke om tingene ligger der ennå.
tviler på det. Jeg tror alt brant opp. Jeg skulle aldri ha bygget den portalen, jeg, tydeligvis. Jeg skulle aldri ha bygget den, jeg. Ok, vi må springe raskt fremover denne gang. Og... fremover, fremover, fremover. Ok, se her, det er en zombie som har... Du, din snik! Åh! Ok, hjelp! Hjelp! Åh, Gud. Åh, slutt. Slutt da! Ligger tingene mine der nede? Åh, det ligger kanskje noe der nede? Åh, hvordan kan... hvordan kan jeg... hvordan kan jeg komme meg ned der trygt? Slutt! Åh, nei, dette her er så stressende! Dette er så stressende! Ok, går den å gå ned en eller annen plass? Kanskje her? Ok, vet du hva? Vi skal offre livet vårt. Vi skal offre livet vårt bare for å se om det er items der nede. Så hvis vi gjør sånn... ja! Diamond pickaxe ligger der på andre siden! Åh, nei, åh, nei! Skal vi se... hopp! Ja! Diamond pickaxe, Ben! Åh, nice! Nice! Ok. Og så må jeg komme meg opp igjen. Vi skal gjøre det veldig, veldig enkelt. Vi skal gjøre det veldig enkelt, for denne her vil jeg sikre nå. En diamond pickaxen min. Åh, er det ikke typisk meg å ha sånn flaks i dette her? Er det ikke typisk meg? Sånn. Hvis vi bygger oss opp her. Her. Ja, det er bra. Det er god plass. Så bare bygger vi oss rett opp. Sånn, og så fort hjem. Hjem, hjem, hjem. Yes! Wow. Hei. Jeg har vært på tur i Nether. Ikke gå inn i Nether. Hva enn du gjør, Piggy. Ikke gå inn i Nether. Farlig, farlig. Ok. Ok, men vi mistet i hvert fall ikke Diamond Pickaxen. Det var vel det viktigste her. Jeg mistet ikke noe annet viktig, gjorde jeg det, folkens? Jeg tror ikke det. Jeg tror ikke det. Og jeg skulle likt å ha hatt Grindstone fra Applied Energistics nå, så jeg kunne kverne opp stein og sånn og lagt grus, altså. Men ja, wow, det ble litt av en episode av dette her. Jeg tror jeg vil ta avslutte episoden her. Så dere må ikke glemme å trykke like hvis dere vil se mer Minecraft. Kom gjerne med tips hva mer dere har lyst til å se når det gjelder Minecraft. For jeg og Svein har diskutert litt om vi kanskje skulle begynt å gjort noe litt mer Minecraft-ish på kanalen. For vi vet at dere vil ha mer Minecraft. Men dere må forklare hva dere gjerne har lyst til å se og sånn. Så bare sleng det inn i kommentarene. Ikke glemme å abonner. Så ses vi i neste episode av Addictio Spiller Minecraft. Sesong 3. Ta-ta!